Det sner, alt mer og mer. Et stille dryss av engelskjes. Kom det julestemning nå? Ja, vipse var det jul, ikke sant? Ja. Denne boka her liksom en av mine favoritter som jeg vokste opp med. Og det en sånn som virkelig dras fram hvert år og har blitt lest også for mine barn. Veldig nostalgisk og gammeldags, og veldig skjønn. Sammen med andre, altså denne også, Snømannen. Sikkert en favoritt i mange hjem. Musikken er jo fantastisk. Kommer jo på TV ofte. Så det er jo mange ting å lese i førjulstiden, i adventstiden. Ja, og det å knytte bøger og julekalendere sammen, det er en god idé. Ja. Det finnes jo til og med bøger som er spesiallagt for å være julekalendere. Mm. Som denne, 24 fortellinger å lese før jul. Det er jo den type bok, ikke sant, som har en historie for hver dag i desember. Veldig enkelt, sånn du kan glede deg allerede til dagen etterpå når du skal lese neste historie. Ja, ja. Unger elsker jo det. Ja. En historie hver dag, så de vet komme. De liker litt orden i systemet. Ja. Du kan jo lage din egen bok, også med en julekalender, hvis du har en større bok. Denne har ganske omfattende, riktig god jul til deg. Kjempefine. Da kan du dele selv inn i 24 tapper. Ok. Sånn, og det kan jo være at du har kanskje ekstra lange tapper i helgen, hvis du har ekstra god lesetid da. Mm. Så hvilken som helst bok kan egentlig være en julekalender. Er barnet ditt veldig glad i Erlend Loe sin Kurt, eller om det er tassen, eller hva det er, så kan du selv dele det opp sånn at det blir 24 etapper. Ja, og det er jo mange gode ideer hvordan man kan gi disse på, for ikke alle bøker kan jo gis i julekalenderen. Nei, altså sånne små er jo veldig kjekke, sant? De kan pakkes fint inn og henges opp inn. En sløyfe, eller en klype, eller legges opp i en lomme. Eller en pose ja. Med tall på. Ja, men disse store da, de henger jo ikke så godt. Og det som jeg har prøvd selv et par ganger, det er å legge en liten lapp opp i julekalenderen. Ja. Og så når ungene var små, så tegnet jeg på hvor de skulle gå og lede etter boka. Veldig spennende. Det er veldig kjært. Og tampen brenner. Det har vi også lekt, ja. Hvor ungene kan bli varmere og varmere og kaldere og kaldere, og da får du liksom både en kjekke lege og en kjekke leseopplevelse på en gang. Ja, og så er det jo dette med bøker, egentlig hver dag, men spesielt i en travel førjulstid, dette at du kan få deg en sånn oase, som du liksom lager et lite vanntett skott, altså, som du skal gjøre av disse lange listene vi har, ja. Så du virkelig kan bruke tid sammen med barnet. Og det å kanskje også gi barnet gaver, at det kommer noen andre som barnet er glad i å lese, ja. Er jo også en artig måte å gi en leseopplevelse. Bestemor eller bestefar, tante og onkel, store søster og storebror. Ja. Er jo gode kandidater til å komme og bruke den tid i førjulstiden med barnet ditt. Ja, og bøker er jo en sånn fin opplevelse å dele, og kanskje det å ta seg en tur på biblioteket, eller dra i bokhandel, eller se på nettbutikk, og kanskje velge seg ut en bok også, er jo en fin aktivitet. Ja, sin egen favorittbok som de har valgt. Og så er det jo alltid det, selvfølgelig barnets alder, men det er jo veldig gøy å lage bøker selv. Kanskje kan du ha et bokverksted, dikte en historie, kanskje få litt hjelp til skrivende bokstaver, eller bare klipp og lime. Ja. Og så er det jo, disse bøkene har jo mange fine temaer også. Noen er jo veldig humoristiske, og noen har samtaletema. Noen ødelegger noe, så går det stykker som handler om tilgivelse, eller det handler om ikke bare å få ting, men faktisk å gi gaver til hverandre, som jo er gode tema å prate om i adventstiden. Ja, og det er jo sånn at både selvfølgelig synes det er veldig gøy å lese om tassen som feirer jul, samtidig så er det også kjekt å ta med de gode gamle klassikerne som Snekker Andersen og Alf Prøysen sine juleviser. Ja. Er jo også kjekt å dele. Og du pleier jo å ha bøkene et spesielt sted. Ja, hjemme hos oss så har vi da kasser med pynt, og så har vi også kasser med julebøker. Ja. Så til slutten av november så går vi ned i kjelleren og drar opp kassen som egentlig blir tyngre fra år til år. Ja, veldig kjekt. Og så finner vi dem frem, og da er det nesten sånn at du får en sånn gjensynsglede, sant? At på samme måte som du har pinnekjøtt en del av året, så er det akkurat disse bøkene de leser med i desember. Kjempekoselig. Så det, det som er fint med bøker, det er jo en gave som du kan åpne og lese om og om igjen.